Reidar Borgersen markerte seg onsdag med en tiendeplass i årets første temporitt under Mallorca rundt. Med denne topp 10-plasseringen slo han blant annet den britiske olympiske og verdensmesteren på bane, Ed Clancy. Noe som må bekrefte at drammenseren er i rute. Innenfor 2011-sesongen ble han tatt inn på Joakim Rida-teamet, noe som har gitt han den støtten han trenger for å utvikle seg som syklist. Tidligere så har jeg jo trent mye alene, og ja, han blir dratt fram med et så stort lag. Så lærer jeg mye sykkel. Det er masse ting med sykkelsporten som jeg ikke har vært borte før. Så jeg plukker opp litt ting hele veien. For resten av Joakim Rida-laget var nok ikke den fine plasseringen på Mallorca noen overraskelse. For 30-åringen satte seg allerede i respekt under februarsamlingen på den spanske ferieøya. Reidar har jo vist seg kanskje enda hakket sterkere enn hva de fleste trodde, også oppover. Så vi kjørte noen lagtempodrag her hvor jeg lå i par med han, og det var ikke nytt å ligge i par med han, for de resten av laget kjørte 9 mann lagtempo, og Reidar lå alene og kjørte like fort, så det... han blir sterk i sommeren, tror jeg. Hovedfokuset til Reidar er å bli en god temposyklist. Det store målet for 2011 er VM. Men for å komme dit må han prestere godt, spesielt under Norgesmesterskapet i tempo. Drammenseren er litt usikker på hvordan han ligger an, men håper at sesongens store øyeblikk vil komme i København. Høydepunkt? Ja, hvis jeg skal håpe, så er det selvfølgelig VM i København. Det er klart det. Så jeg føler jeg kanskje står litt på bar bakkel. Jeg vet ikke helt hvor jeg står. Men jeg bare går inn for det 100% og ser hva det fører til.